Hallo, hallo, denne dyksyen, og velkommen tilbake til Himmelfabrikken. Jeg har lagt meg dark glass, som du kan se her, og jeg har fikset bygget. De er mer eller mindre ferdige bak der nå. Vi skal fortsette på bygget, vi skal jobbe litt med maskinerne nå, og få inn røyrer og sånne ting. Og forhåpentligvis i slutten av denne episoden, så er denne spawneren her, eller mob-spawner-killer-tingen, ferdig lagt. Tenker jeg, håper jeg. Så, yes, jeg har ikke sort inn glass her enda, på grunn av vi må ha en vei å gå inn og ut. Det vi må gjøre nå er å lage først og fremst maskinerne, tenker jeg. Hvis vi lager først to autospawners, eller skal vi bare begynne med grinder? Vi begynner med grinderen siden jeg har den her. Vi trenger invar sword, og det skal ikke være noe problem, for jeg mener på at jeg har en del invar her. Invar. Der er jeg. To av deg. Så går vi inn her, og så lager vi da et invarsverd, sånn, done. Og så trenger vi machine frame, og det er tin gear der også, så det betyr at vi trenger 1, 2, 3, vent litt, er det tin? Ja, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, og 1, 2, 3, 4. Og så trenger vi noe jern. Og så skal vi legge 3 der, 3 der, 3 der, og 3 der. Prøver å gjøre dette kjapt nå. Der har vi 3 tin gear, og så trenger jeg noe glass. Jeg mener på at jeg har noe. Ja, for jeg har lagt en del sånn thickened glass. Og så har, har jeg jo lagt noe stein, sånn at jeg kan lage slabs. Sånn. Nå har vi masse slabs, så det er bra. Ok, så da blir det sånn og sånn, og der har vi machine frame. Så fjerner vi det. Bøkene lagte jeg jo i forrige episode. Vi trenger en redstone coil. Det betyr at vi trenger gull, og så trenger vi redstone. De har vi ikke mer igjen av. Jo da, det var det. Så blir det sånn og sånn og sånn. Der har vi redstone reception coil. Og hvorfor funker ikke det? Hva er det nå jeg mangler? Plastikk! Å nei, ikke si at jeg... Å nei, jeg helt glemte. Ah, jeg har. Nice. Ok, good. Gud, åh, jeg trodde jeg hadde glemt noe viktig her nå. Men jeg tror vi må lage mer plastikk, faktisk. Uansett, der har vi grinderen. Skal jeg bare gå og sette den på plass med en gang, så er det gjort. Hvor er skiftnøkkelen min? Den er der oppi, ok. Så, vi gjør sånn. Vi stikker og setter den på plass, sånn at det er gjort. Da skal jeg ikke spåne monster her borte nå. Jeg er ganske sikker på at jeg har fått opp lys der som de kan spåne. Forhåpentligvis så... Så spawner det ingenting. Skal vi se om jeg skal ha grinderen her. Og den kommer selvfølgelig feil vei, men det var derfor jeg tok på min skiftnøkkelen. For du kan høyre klikke med en sånn crescent hammer for å snu maskiner. Det er litt greit. Åja, jeg synes det er kort at det begynte å regne, men så regnet det ikke. Men så var det jo faktisk en bil ut forbi her. Ok, så det jeg skal gjøre når det gjelder denne her nå. Det er det at det skal være en... Altså, det vil være to ting som kommer ut av denne maskinen her. Det er loot fra monsteret, som kommer ut, skal vi se, jeg må faktisk litt ut på kanten her, som kommer ut bak, og så kommer det mob essence, og det kan vi ta ut i bånd. Så det blir noen pipes her da. Så jeg tror jeg setter opp noen lys her. Jeg kan for så vidt bare ha gjerde der da. Men gjerde det sånn. Ok, det betyr at jeg kan faktisk bare tette igjen der. Ikke noe vits at det skal være åpent der. Så skal vi opp igjen. Og vi kan også tette igjen der. Men så skal det også strøm på den komme på nå. Hvor skal jeg koble den på da? Hvordan skal jeg gjøre det? Jeg tror jeg har en idé. Jeg tror jeg har en idé. Det er hvis jeg gjør sånn og sånn, så kan jeg kjøre røyrer på sidene her. Som da skal gå bort til mob-spawnerne, for de skal jo fylle opp med mob-essence hele tiden. Oi, der var den ødelagt. Har jeg ikke flint med meg? Jo, der. Og jeg er så glad jeg lagt det der baggerne. Det gjør alt så mye lettere. Jeg kan fikse den en gang til. Sånn. Ok, så vi kan ha røyrer der, og så skal det også være røyrer her. Jeg lurer litt på om jeg er nødt til å lage flere sånn, er det tempered fluid ducts det heter? Ja, jeg tror jeg må lage litt flere av dem, for jeg tror ikke jeg har nok. Jeg lurer på om jeg har dem på meg. Nei, det var item ducts det.
Men da kan jeg også sette det på plass med en gang da, så er det gjort. Vi skal ned. For de skal på baksiden av maskinen, hvis jeg klarer å trykke der. Se der, ja. Wow. De skal da gå ned til noen kister og sånne her nede. Ok, good. For vi må ha strømmen opp der. Det var det jeg kom frem til nå. Og så vil jeg sjekke en ting til. Det er da hvor strømmen til deg her kommer. Det blir da der og der. Sånn. Yes, da kan jeg lage autospawnerne. Og de er litt dyrere. De er litt dyrere å lage, skulle jeg tro. Skal vi se. Autospawner. Autospawner, det har man. Vi trenger to emeralds, fire emeralds, for vi skal ha to stykk, ikke sant? Så, hvor har vi emeralds? Der har vi de. 1, 2, 3, 4. Good. Og så trenger vi fire plastic sheets. Det har jeg, nice. Og så trenger vi to nether warts. Det har vi her, to av de. Og så trenger vi magma cream. Ok, så da trenger jeg to slime og to... Nei, fire slime. 1, 2, 3, 4. Og 1, 2, 3, 4. Så blir det sånn og sånn. Ja, der har vi magma cream. Og så trenger vi to machine frames og to redstone reception coils. Jeg begynner å komme inn i oppskriftene nå, altså. To sånn, og så var det to tin. Så 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sånn, da kan jeg... Men vi har ikke nok glass. Nei, vi har ikke nok glass, så det må jeg lage mer av. Jeg har funnet en ganske effektiv måte å lage glass på. Grabbe noe gravel inn i her. Stikke inn her. Oi, her var det fullt. Skal vi se. Nå må man presse seg gjennom det, men jeg hiver gravel inn... Sånn. Så gjør han det om til sand, og så smelter han det, og så ender det opp som glass inni her. Så det er litt nice. Vi kan ikke lage machine frames, men vi kan lage tannhjul nå imens. Sånn, og sånn, og der har vi to tannhjul. Jeg er faktisk litt frist at jeg hiver noe opp i den baggen her nå igjen. Hvis jeg trykker der, og sånn, så får vi to machine frames. Da har jeg vel jeg trenger for å lage to, nei. Nei, jeg må lage deg først, stemmer. Sånn, og sånn, sånn, sånn. Det har vært to autospawners. Det gikk jo fort! Jeg trodde det skulle være veldig, veldig stor prosjekt, men det var jo ikke noe problem i det hele tatt. Så de skal da stå der og der. De spawner som monstre på et 9x9-område, og 3 i høyden, det vil si 1 opp forbi, 1 midt på og 1 unna, så vet du det. For de som liker å ha sånne fakta om maskiner og sånn. Ok, vi må lage mer sånne fluid ducts, tror jeg. For jeg mener på at jeg bare har en sånn 5-6 stykke eller et eller annet sånt greier. De er her. Jeg har altså 5, skjønner jeg. Traff veldig bra. Hvordan er det med å lage de? Det er kopper og ledd. Veldig, veldig billig. Veldig billig, faktisk. Så ledd og kopper. Og så tror jeg bare vi lager... Jeg trenger ikke så mange, men nå har vi til fremtiden. 35 stykk. Så stikker vi og legger deg på plass. Jeg vet ikke om deg har kommet til å trenge servo. Jo, de kommer nok til å trenge servo. Hei, vent. Der får vi et lite problem. For da vil jeg slippe lys inn her nå, vet du. Jeg tror faktisk at jeg er nødt til å gjøre det sånn som dette. Jeg tror jeg er nødt til å slå vekk der. Og så tror jeg må ha autospawnerne der i stedet for. Sånn til det blir 100% mørkt. Så ja, vi må gjøre det på den måten. Så blir det da rør her og der, og så skal den flyttes. Den skal først vekk. Hvor ble den av? Åh, nå begynner det å bli rot i inventoryen igjen. Nei, hva kan jeg gjøre? Sånn. Det er en ting som er planlagt faktisk. Det er en ting som er plagsomt med Sky Factory. Veldig mye rot i inventory. Så hvis jeg nå gjør sånn som dette her. Sånn, sånn, sånn. Og så hiver jeg inn to ekstra blokker der. Sånn. Det må nesten bare bli sånn. For da får jeg gjemt det. Da får jeg gjemt det, ja. Jeg skal bare sjekke hva som skjer hvis jeg står helt inntil veggen her. Jeg må faktisk ha på begge sider, så jeg er sikker på at det... Stemmer dette her? Vil jeg hamne nedi der?
det er så vidt. Nei, jeg havner faktisk ikke nedi der. Kan jeg gjøre det på en annen måte da? Kan jeg gjøre dette på en annen måte? Det som er mulig er jo flere fans da, enkelt og greit. Hva hvis jeg setter opp en til der? Sånn, sånn og sånn. Klarer jeg å gå imot dette her fortsatt? Ja, bare bekrefter det først at ikke jeg blir stående fast her om å slåss. Slåss mot vinden. Stå imot vinden. Ser ikke ut som det gjorde noe forskjell. Hva gjør vi nå? Hva gjør vi nå? Vi skal gjøre dette veldig enkelt. Vi skal gjøre dette veldig, veldig enkelt. Vi skal ta vekk det her. Stikke bort i den enden. Ta vekk den, den og den. Sånn, sånn og sånn. Og så gjør vi sånn. Og så gjør vi sånn. Flytter rett og slett alt et hakk inn. For nå funker det. Ja. Ok, så det skal funke. Det skal funke. Nå blir det litt sånn rart her, så jeg er nødt til å fikse det. Krympa bygget litt nå da, men det går fint. Men da får vi jo faktisk god plass til å gå på baksida, så jeg kan rive det etter hvert. Men det tar jeg etterpå. Vi skal ikke rive igjen denne episoden, for det ble mye riming. Riming! Det ble mye riming, faktisk. Riving i forrige episode. Så, ok, jeg vil ta vekk de faklene der. For det er plagsomt når de viftene står på. Ok. Så må jeg ha noe lys her. Ok, så det neste nå blir strømkabler. Har jeg det med meg? Jeg har bare 4 igjen, ja. Mulig jeg må lage flere sånne også, da. Det er mulig jeg må lage flere sånne, ja. For da skal strøm opp der, på den. Og så skal det strøm opp på den. Og der skal det faktisk sånne inn. Sånn. Og så skal det strøm opp på denne her. Her kan du forresten se det, at inni her så skal det da en sånn safari-netting inn, ikke sant? Så her har du da essence. Når den, jeg tror det er når den når 100 microbuckets, jeg tror det er 100, så spawner den et monster. I teorien. Jeg vet ikke om dette vil funke, men det finner vi ut. Ok, så jeg må få koblet den strømmen i sammen, så jeg trenger en del sånne kabler. Ok, så hvis jeg bare stikker inn i table her, så legger jeg redstone sånn og sånn. Jeg tror vi tar 2 av de sånn. Og så må jeg ha mer glass. Sånn. Så blir det vel glass i midten, og så er det leadstone og... Nei, ledd, for å så få leadstone. 12 stykk, holder det? Eller skal jeg bare lage mer? Jeg lager mer, for vi kommer til å trenge mer i fremtiden uansett, så det er ikke noe vits å være sparsom her. 12, sånn. 30. 30 stykk. Nå begynner jeg å få lite redstone, så jeg må sette på noen produksjoner av det igjen. Jeg skal ned, ja. Jeg skal ned her med. Og så blir det sånn. Der har vi strøm på den. Der har vi strøm på den. Har den strøm nå? Ja da, den får strøm. Oi, det var veldig hva det hakket her nå. Hva er noe som skjer? Ok, det var et eller annet som bøgget seg med den maskinen, tror jeg. For det var etter jeg var inne i den maskinen, så begynte det å hakke veldig. Men sånn, nå skal alle maskinerne ha strøm. Yes. Dette ser meget bra ut så langt. Og så skal vi se om vi har vel et craft, en crafting station der. Ja, det vi skal gjøre er å lage en kista. Og så gir vi jern rundt den, så får vi en iron chest, og så gir vi gull rundt den, da får vi en gold chest. Så setter vi den, der, for jeg tror ikke jeg har mer item ducts. Jo, det har jeg. Så da setter vi den ned på... der, sånn, og så kjører vi item duct ut, sånn. Ok, så da vil ting havne oppi der. Har jeg servoer? Har jeg servoer? En eller annen plass? Ja, jeg har 2 servoer. Men de servoene må jeg bruke oppe. De servoene må jeg bruke oppe. Jeg må fjerne det her. Da må jeg en servo på der, og så må det en servo på der. Den må skrus på. Og den må skrus på. Der er den grinderen i gang. Heldigvis spiser han ikke opp meg. Det var egentlig en ting jeg ville forsikre meg om, men nå glemte jeg det ut. Men det ser ikke ut som han spiser meg opp, så det er noe bra det da. Godt er noe det.
Sånn og sånn, da kommer det ikke lys inn. Nå skal dette her i teorien fungere. Jeg vet ikke om vi må ha en servo bakpå. Det finner jeg ut. Det finner jeg ut etterpå. Nå skal han bare få fjerne alt av fakler her. Og så må vi... Vent. Før vi fjerner fakler. Vi skal gå og hente et par ting. Vi skal ha safarinett, skeleton, og vi skal ha... Nå prøver jeg å tenke høyt her, men den spiselyden er så veldig høy, så han ører meg bare vekk. Safarinett og witchwater. Det er det vi skal ha. Hvor er bøtta mi? Den er ikke her. Hvor er den? Nei, vent, der var det savo. Nice. Har vi masse savoer nå? Ok, bøtta mi er der, flott. Så da trenger jeg litt vann. Sånn. Det er ingenting som spåner inn i der. Jeg følger litt med sånn innimellom. Bare i tilfelle telles. Der har vi witchwater, nice. Og da skal jeg bare kunne hive det witchwateret inni her. Veldig viktig at jeg tar det til slutt. Så ikke jeg havner inn i det selv. Så slå vekk den. Og så vil jeg ha redstone torches. Der. Så skal vi ha vekk den. Der. Flott. Nå glemte jeg safari-nettet, men det er noe så. Vi kan ta litt på det. Eller kan vi det? Ja, vi kan ta det unna ifra. Ok, så alt må jo renne, altså alt, witchwater så må jo renne den veien. Så hvis jeg gjør sånn, skal vi se, jeg skal ha en stein klar i tilfelle dette går veldig galt. Sånn, og... Åh, det traff meg, ja. Nå ble det veldig mørkt. Men funker dette her nå? Skal vi se, jeg vil gjerne se i høyden der. Ja da, nå renner det mot grinderen. Så jeg tror dette skal funke. Vi fjerner den igjen. Og så skal vi bare ha dark glass. Der er vi en fakkel til der inne. Så da skal denne her fungere. Det jeg vil gjøre nå er egentlig bare å komme meg vekk. Og så skal vi se hva som skjer. I teorien så skal det spåne ganske kjapt der nå. For det er den eneste plassen de kan spåne i hele verden her nå. Så vi får se. Jeg kan ikke se noe enda. Så kommer vi god på det nå at jeg glemte helt å tenke på høyden. Men det er ikke det verste å utvide dette der oppover hvis det skulle trenges. Og så var det en ting som gikk opp for meg nå. Der spawner han noe. Det var en edderkopp. Og det er en... Ok, det jeg har lagt der. Jeg tror witchwater... Ok, jeg tror witchwater kanskje lager sånn... Hvorfor dør ikke den edderkoppen der? Det er på grunn av han driver og klatrer det, vet du. Der døver han. Jeg tror creeperne ble til sånne der monster creeper-greier. Jeg vet ikke hva de heter, jeg. De der som liksom gløde. Men han henter ut loot. Og så skal vi se om han har tatt noe mob essence. Nei. Det var egentlig det jeg lurte litt på. Hvordan vil han fordele dette? For han har lagt det her. Men han har ikke lagt det i den. Hvordan får jeg han til å dele det 50-50? Vi får krysse den brua når vi møter på det problemet. Altså når det blir et problem. Oi, sånn, ikke. Skal vi se... nei, ikke så jeg skal få hikke nå. Hva var det jeg tenkte på? Jo, safarinett. Safarinett. Lagt med det? Lagt vel det i forrige episode. Der ja, safarinett, reusable. Trenger ikke den med oss. Og denne her står der skeleton på. Så det betyr... det var det en noen som døde. Det funker! Dette her som jeg har lagt, det funker faktisk det. Her får vi ting og tang, vet du. Akkurat liksom i den andre spawneren. Sånn, det vi skal gjøre, siden det er denne som ser ut til å få alt... Oi! Nei! Oi! Bare bli der nede. Jeg har gjort noe veldig dumt. Jeg slapp han ut av boksen. Jeg må hente safari-gunnen min. Hvor var det den var? Der er den. Bare bli der, hvor enn du er. Han er der ennå, jeg hører han. Der er du. Ok, jeg fikk han. Ok. jeg skal heller gjøre sånn, jeg. Denne her er nesten full.
Og denne her har ingenting. Så jeg tror bare vi hiver skeleton inn her. Denne her er nok full, rett og slett av den grunnen at han vet ikke hva han skal spåne. Men når jeg hiver inn den nå, så skal han i teorien spåne masse skeletter. Så hvis jeg nå stikker opp, så skal det spåne skeletter her inne. Må vi fortsatt være 25 blokker vekke når vi bruker en autospawner, må man tro? Mest sannsynlig så må vi det. Så jeg skal stikke vekk. Synes du hørte ikke lett? Ja da, her kommer de. Men de døde før de blir... Ah, der har vi et problem. Åh, der har vi et lite problem med denne maskinen. De døde på den kanten der, i stedet for dette nede i Witchwater. Han datt nede. Han ble nå til Wither, og så skal han til slutt nå døde. Forhåpentligvis. Der ja. Og da er det bare det å vente på Wither Skulls. Men jeg skulle ha fikset den der feilen med at de døde før de traff Witchwater. Det er jo faktisk ikke helt bra. Skal vi se, jeg skal ned, for jeg vil se hvor mye mob essence han har brukt. Ok, er det nok til å spåne inn til her nå? Der spåner jeg skjelett. Det døde, i hvert fall. Ok, så det funker sånn halvveis, men jeg må endre på en liten ting her, og det er det problemet med... Det er det problemet med den kanten der. Hvis jeg bare slår hull sånn som dette, så skal det vel ikke spåne noe. Ok, så saken er det at denne her, den grinder jo alt 3x3, så jeg vil si at han tar opp på hero. Så vi må gjøre det annerledes. Jeg kan ikke gjøre sånn, for da kommer det lys inn. Så det fungerer ikke. I så fall så må vi bygge noe stygt utbygg på baksiden, og det vil jeg helst unngå. Så hvordan kan vi fikse dette? Hvis jeg gjør sånn som det, så tror jeg ikke at dette vil fungere så bra. Skal vi se, hadde jeg bare klart å komme meg oppå her, sånn ja. Så vil jeg fjerne den. Hva skjer når jeg blir blåst her til nå? Ja, jeg blir bare stående fast inntil her, så det fungerer ikke. Det fungerer ikke. Det er sikkert en enkel løsning på dette her, men jeg ser den ikke akkurat nå. Ok, jeg har en liten idé. Jeg tror jeg har en idé. Det er noe jeg kan prøve i hvert fall. Men jeg vil ikke prøve det med Witchwater. Jeg skal lage meg... Skal vi se, kan jeg hive det tilbake oppi her? Ja. Jeg skal hente noe vann. Jeg skal teste ut en liten teori. Hvis jeg plasserer vann sånn, hva vei renner det da? Det renner sånn, ja. Så det funker. Det betyr at jeg er nødt til å forandre litt på det bygget her. Vi skal... Slå vekk litt her. Nei, da får jeg jo samme problem på den siden. Det jeg tenkte nå da var å flytte alt jeg takket inn. Men da får jeg jo samme problem, så det kan jeg ikke gjøre. Åh, Gud. Dette her ble verre enn hva jeg trodde. Jeg trodde dette skulle bli en ganske enkel jobb, egentlig. Men jeg liker sånne utfordringer som dette, jeg. Jeg synes det er skikkelig gøy, jeg, det i Feed the Beast og sånne ting. Og drive og jobbe med sånne maskiner og sånn. Noen går bare på nettet og finner andre sin design, men jeg synes det er litt sånn stilig å prøve ut nye ting selv. Og så se om det er mulig å få det til. For det jeg tenkte da var det liksom å bare ha Witchwater oppå der, ikke sant? På begge sider, men saken er jo det at... da vil de renne her til, og den dreper bare på 3x3. Åh! Jeg tror jeg har løsningen. Jeg vet ikke om det vil funke, men jeg tror det er verdt forsøket. Det vi resten skal gjøre, vi må komme oss oppå her. Vi skal ta vekk den vifta. Og så skal vi sette den vifta her i stedet for. Og så en torch på den. Og så skal vi ha sånne slabs her, for det betyr at de vil ikke spåne... På den delen. De vil kun spåne her. Yes, dette blir bra. Dette funker. Tror jeg. Sette den der. Slå vekk den. Og så gjør vi sånn. Og så blir det der. Sånn.
Yes, kan være de kommer til å hoppe oppå der da. Kanskje jeg burde hatt tre høyt. Vi skal se. Vi skal se hvordan det fungerer i praksis. Så jeg må gå og, ja, jeg må gå og hente Witchwater igjen. Mye hjert og fremme her nå, beklager det, men jeg vil at maskinen skal fungere perfekt, sånn at vi slipper å gå tilbake til den. Sånn som det tårnet jeg hadde, for eksempel, det som plager meg med det tårnet, var det at det var slime som satt seg fast, og så var det ro edderkopper som plasserte seg helt oppe i hjørnet, så det kommer nok til å skje her også, men vi skal nok finne en løsning på det. Jeg tror det fungerer med bare å ha spikes opp i taket, faktisk. Det jeg skal gjøre er å plassere cobblestone der, og så må jeg... Skal vi se, jeg må opp. Og så gjør vi sånn. Yes. Da skal det fungere bedre, tror jeg. Sånn. Og så gjør vi sånn. Så hvis jeg stikker herfra nå, der er rødt inni her nå. Nei, der er... Åja. Jeg må jo tette her opp. Visste det jeg. Skal vi se om det spawner noe her. Veldig lite spawning. Ah, det var en creeper. Ja, det ser ut som de blir til noe sånn monster creeper greier. Men det går bra. Vi overlever det. Jeg tror ikke de kommer seg ut. Åh, nå har jeg ikke lett. Hvorfor døver ikke du? Du havner oppå der du, ja. Det ble til en wither. Det ser ut som jeg er nødt til å forandre det inni der. Jeg må ha tre i høyden. Men uansett, det her funker. Nå har jeg enda ikke lett. Ja, det ser ut som det funker nå, faktisk. Jeg lurer på om det blir for høyt nå med... Altså, når jeg har en halv slab der, så tror jeg ikke den maskinen klarer å drepe dem. Det hadde vært så kult hvis vi hadde fått en wither skull her nå. Før vi ga oss. Men jeg tror kanskje det er litt mye å be om. Vi lar uansett den gå frem til neste episode, så får vi se hvor mye som har kommet av loot og sånne ting, og så må jeg vel lage et nytt sorteringssystem der nede. Skriv i kommentarene om dere vil se om jeg setter opp et nytt sorteringssystem, eller om jeg bare setter det opp i mellom opptak, for vi har jo allerede sortert søppel tidligere, men hvis dere vil se det en gang til, så kan jeg gjøre det en gang til, og kanskje gjøre det på en litt annen måte, litt mer effektivt og sånn. Men det bestemmer dere. Uansett, trykk like hvis du vil se mer ifra Himmelfabrikken. Og hvis du har tips og triks når det gjelder sånne spawner og sånne ting, om du ser det er noe feil her nå. Jeg ser en feil for eksempel, det er at det vil komme edderkopper nå, og de vil holde seg opp i taket, så vi trenger spikes i taket. Og jeg ser også det at vi kan få problemer med sånne store slimes, kanskje. Men uansett, hvis du ser en løsning på ting, si gjerne ifra, og så... trykk like og sånn, og tusen hjertelig takk til alle som abonnerer på kanalen min, jeg digger dere, og der var det en eller annen som spawnet inn i der. Det er ikke lett, så prøv å kjempe imot. Jeg vil bare se hva som skjer med deg før jeg gir meg. Dette er nedi, eller hva gjør han? Vi må se. Vi må gå og se. Han datt nedi. Ja, han datt nedi. Så, men uansett, tusen hjertelig takk til alle som abonnerer, dere er mine helter. Oi. Fikk meg en skull nå? Nei? Ok. Dere er mine helter. Jeg ble så opphengt i denne maskinen her i nå, så om den fungerer, så jeg ble helt distrahert. Tusen hjertelig takk. Vi ses, folkens. Ta-ta!